Hvor mange er vi i dag? 600? Ja, vi er mange. Hjertelig velkommen. Vi skal snart komme i gang. Jeg skal ikke være med i programmet. Jeg skulle bare gi de praktiske beskjedene. Men jeg har lyst til å si, når dere sitter så mange i trappa nå, dette har vi holdt på med på mange program, og stablet folk sammen. Det har vært særdeles hyggelig besøk på programmene våre. Jeg kan jo si at i fjor så solgte vi billetter for 268.000. Nå nærmer vi oss 430-440.000. Og i fjor var det rekord. Vi er godt fornøyd. Til å åpne denne folketalen, så står det i programmet Red Hot. Alle i Molde vet at Red Hot er et rock soul band. I dag, her ute, så skal du få se litt annen side ut av dem. Og de som vil høre rock soul bandet, de kommer i kveld. Da er det godt med plasser, for vi har fjernet alle stoler. Vi har fjernet amfi, da skal jo folk ut på gulvet og danse og kose seg. Da er det fest, da er det nachspiel. Men her skal vi få høre dem i en litt annen drakt. Så, Red Hot. Eller del av Red Hot. Vær så god.
Tusen takk for det. Jeg håper mange publikummer har sikkert fått med seg at det sto Red Hot i dagens taleprogram. Men mange av oss er liksom ute og har andre jobber i dag. Så vi greide ikke å samle oss i tide til å få the real deal. Men vi har samlet en slags light-versjon. Og ja, i kveld blir vi fulltallige. Døren åpner klokka 10, og konserten begynner 10:30. Og vi stiller med 9 mann, pluss gjester. Vi har fått med oss noen av gjestene her til neste nummer vi skal ta nå. Det er folk fra lærlingene fra musikklinja i Molde. Som... som Rolf Magnus er liksom leder for, da. Så vi skal ta en gammel sånn Trodios-slager med futt som heter Kid Jordans Second Line. Og etter det så er det vel tid for dagens folketale. Jøye meg! One more! Velkommen til den siste folketalen. Jeg tok med telefonen for jeg fikk så lyst til å ta bilder av dere. Dere er altså 675
mennesker i dag. Det er en solid rekord. Smil da. Det er helt vilt å se så mange i trappa for en folketale. Var det noen som kjente igjen første låta til Red Hot som var i domkirka ca. 1990? Opp med hånda. Ja, det blir godteri på dere etterpå. Red Hot skal også delta under denne folketalen, den siste folketalen i årets Bjørnson-festival. Og det blir også en folketale der ingenting er slutt før det er ordentlig slutt. Dagens folketaler er fra Voss, og på vei hit til Molde så treffer jeg Arne Hjeltnes på flyplassen i Oslo. Når jeg kommer hit så treffer jeg Gudmund Skjeldal, og så treffer jeg også årets folketaler, som får et veldig behov for å presisere at Voss er ikke én ting. Sånn som hun la det fram, så er det en slags Balkan nærmest på Vestlandet. Det var viktig å si at han er derfra, og jeg er derfra, og han er derfra. Sånn at vi ikke skulle tro at Voss var en ting. Hun er et kakafoni av et kvinnfolk. Hun ga joggedrakta, grilldressen, et ansikt. Og jeg gleder meg veldig til å se Linda Eide, under folketalen.